Hvor er vi, Marius? Nå er vi har akkurat kommet ut av Tone Hotel Gardermoen. Vi er på Gardermoen. Da er det kanskje ikke helt uvanlig å tro at vi skal ut og fly. Det skal vi også, men kanskje ikke helt sånn som du tenker. Følg med! Nå holder vi på å forberede møterommet for et spennende firma fra Harstad som tok kontakt, så i hele dag så har de leid Nettrakett for å lage en markedsføringsplan. Det gleder vi oss til, for det blir prosjektet i dag? Det gikk veldig bra. Vi har hatt et veldig produktivt møte i dag med ny kunde i Harstad. Og da blir det levert et nytt og ganske omfattende tilbud på digital markedsføring neste uke. Spennende. Hvordan var inntrykket av kunden? Veldig bra. De har et veldig komplekst og spennende produkt som alle virksomheter i hele Norge har behov for. Her, godt i gang. Ja. Skap. Jeg har ikke vært å pleise på en uke, det er derfor. Hva er det som skjer her, Linné? Jeg elsker flytting. Nei, det er ikke favorittaktiviteten min, men nå skal vi samle oss i 4. etasje. Og jeg tror det blir veldig bra. Jeg gleder meg å vise det når vi er helt ferdige og har fått nye møbler. Det blir bra. Av den tyngste delen av alt, sånn IKEA-bord som veier sånn 200 gram. Flippasmat. Nydelig. Veggisburger. Halloumi-burger eller noe sånt. Vi får se hvordan det smaker. Kom på veien. Nå skal vi på oppdrag til Gardermoen, og det ser jeg kjempefram til. Vi skal besøke Norges største vintunnel. Vintunnel? Vintunnel, ja. Vintunnel, ja. Vintunnel. Er det ikke vintunnel? Vintunnel. Norges største? Vintunnel. Vin? Vin. Vin. Vin, eller vin? Vin, sammen med sin. Ta på vin. Ja, det blir bra. Vi har vært litt detektiver for å finne ut hvilken shuttlebuss som går til hotellet vårt. Så får vi se om vi tar det riktig eller om vi ender opp i et annet sted. To be continued. Var det sent, altså? Det var en sykt lang dag. Ok, så hvis det var uklart tidligere angående vindtunnel, nei, Jeg og Marius er I alle fall her på Gardermoen. Vi skal besøke Modern Activity Center, som ligger rett borte I gata her fra hotellet. De har jo, som nevnt, Norges største vindtunnel. De har også mye kule sånn AR- og VR-aktiviteter, så det kan bli kult. Ellers så det bare å komme seg I seng nå, så ses vi I morgen. God morgen. God morgen. Så godt? Så veldig godt. Veldig bra. Sol! Hei, Marius. Halla. Da vi rett ved Modern Activity Center. Det cirka I der. Ja, det blir spennende her. Det blir sinnssykt spennende. Jeg vet ikke helt hva som vi møter oss når vi kommer der, men det blir interessant. Vi skal ha litt kursing I sosiale medier, og vi skal filme litt og ta litt bilder, og så skal du gjøre noe, Marius. Jeg skal jobbe med markedsføringsplan som vanlig, skulle jeg til å si. Så skal vi nå teste litt ut hva vi skal markedsføre her. Det blir jo veldig spennende, så følg med! Nei, ikke I det hele tatt, men vi prøver. Ja vel, nå har vi akkurat fått brief, og vi skal opp I denne nydelige flightsuitene her. Men litt sånn... HAAKON gleder seg kjempemye, han ikke nervøs I det hele tatt. Han likte det der, ja. Han var flink på han. Fy faen! Du var skikkelig flink. Helt konge. Fy faen. Helt rått. Jeg synes du har blitt så fly. Du så helt propp ut. Ja, du ser veldig tøff ut. Skikkelig taxitur opp I himmelen. Ja, helt nydelig. Helt rått. Thank you. Stå på. Ja. Sinnssykt! Nå må du prøve det. hvis det var mulighet der ved Gardermoen, så kom hit og prøv. Helt vilt. Følelse? Nei, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Jeg har ikke følt det sånn her da. Det er noe helt nytt det her. Det var gøy, veldig gøy. Enn du? Nei, det er jo helt sinnssykt. Det er ikke noe annet å si. Helt rått.